Det skjedde på formelt vis med den norske ambassadøren Leidulf Namtvedt til stede, da firmaet Breivoll I dag åpnet sitt kontor litt øst I den russiske hovedstaden Moskva. Breivoll har klart å få russerne interessert I sin teknologi for å undersøke gamle vannrør. Men dagens festivitas var noe mer enn en vanlig nyetablering. Det her altså utstyr fra det norske firmaet Breivoll. Firmaet Breivoll velger altså å satse I det russiske markedet I en tid da veldig mange vestlige firmaer trekker seg ut på grunn av den spente situasjonen mellom øst og vest. Jo, det klart at det viktig, for at man må ikke bare sette seg ned og være helt stille når det konflikt, da må man kommunisere. Tromsømannen Jon Breivoll en av flere nordnorske næringslivsledere som ikke redd for å kritisere hva de mener en kortsiktig norsk politikk med sanksjoner og frys av nesten alle politiske kontakter med Russland. I Norge så har vi svart belte I å invitere alle mulige land fra hele verden som I konflikt. Men når vi selv I konflikt eller I diskusjon, da liksom stenger vi alle kanaler og ikke har noen kommunikasjon I det hele tatt. Og det provoserer meg og synes det ganske unødvendig.